Da går vi gjennom oppgave 2, og den bygger på direkte på oppgave 1. Og vi skal bruke studieprogrammene for bachelor i logistikk og petroleumsmusikk som testdata. Og det viktige her da, at de fleste tabellene ligger i Excel-arbeidsbok, så man skal importere de tabellene i Access. Og så står det her, finn på 4-5 studenter og legg dem inn i studieprogram samt lag eksamensresultat. Der kunne jeg være litt tvetydig. Men de skal da altså ikke legges inn i tabellstudieprogram, men jeg skal lage en egen for student, der studieprogram skal være med. Og en tabell der eksamensresultatene skal inkluderes i. Så først så må du jo laste inn alle tabellene. Og det gjør vi så her. Og så begynner vi bare, vi har 5 tabeller å velge mellom. Begynner vi øverst. Og det viktige her er at første rad inneholder kolonneoverskrift. Så ikke vil den være med som en egen rad. Og her så velger vi enten at vi velger primærnøkkel selv eller ingen primærnøkkel. Hvis dere lar den stå her, så vil dere få et eget ID-felt som de må fjerne etterpå. Og velge navn på tabellen. Da har vi en tabell inn. Og så gjør vi det her for de 4 siste. Og nå når alle tabellene er lastet inn, så sjekker vi at de har primærnøkkel. Og de har ikke den her, for den må ha 2. Og den her har vi ikke. Og den der her. Da har alle primærnøkkel. Så må vi også sjekke at feltstørrelsene er det samme på dem som skal koble sammen. Så studieprogram skal koble sammen med studieplan på programmet, og der er det langt flytall. Altså det holder ikke at det bare står tall. Det må ha samme størrelse nedi her også. Og emnekode er korttekst. Hjelpemiddel kategori er korttekst. Da har da alle de feltstørrelsene det samme. Og alle primærnøkkel. Så skulle de også opprette tabeller for studentene. Og det blir da den samme som her. Vi skal ha studentnummer, fornavn, etternavn, telefon, e-post, startår og program-ID. Så vi har studentnummer. Den kan godt være kort tekst, men det kan også være tall. Fornavn. Etternavn. Mobiltelefon. E-post. Startår. Og så program-ID. Og da kan vi skrive en stjerne foran, sånn at de vet at den kommer fra en annen tabell. Og program-ID stod som langt flytall i de andre tabellene, og da må vi også passe på at det er langt flytall her.
Nå hadde ikke jeg laget noen primærnøkkel. For spørsmålet om jeg vil opprette en primærnøkkel, det vil jeg. Men da kommer den automatisk. Og da fjerner de nøkkelen derifra og setter den over på studentnummer og sletter den ID-raden. Sånn. Så skulle vi ha en tabell for eksamen. Den skal ha emnekode, studentnummer, dato og resultat. Og emnekode var kort tekst. Og så hadde vi skrevet studentnummer, studentnummer. Dato. Og resultat. Sånn. Og her skal både emnekode og studentnummer være primærnøkkel. Sånn. Da gjenstår det å fylle inn de to tabellene der. Finn på en 3-4 studenter og la dem ta en 3-4 eksamener. Og bare finn på dato og resultat. Og når de er utfylt med studenter og eksamensresultat, så lager vi og lukker og oppretter relasjonene. Og da har de jo oppsettet fra oppgave 1. Hvis vi da begynner i en ende. Og husk på å alltid ta med den gjennomføre referanseintegritet. Ikke bruk som en, altså hvis det ikke hvis jeg får en feilmelding om at det er den bryter referanseintegriteten, så ikke bruk det valget der som en snarvei. Altså at de ikke har det med hvis de får opp et brudd på referanseintegriteten, for da er det noe feil i tabellene. Deres. Da er alle tabellene koblet sammen. På akkurat samme måte som de er i oppgave 1. Lagre dem. Og lukke. Og så er det bare å begynne med begynn på spørringene. Og i den første spørringen så skal de vise emnene som obligatorisk på dem på begge studieprogram. Og så står det at det kan løses på forslag 2 hjelpespørringer. Og det gjør vi ved å velge emnekode, program-ID og emnetype fra tabellstudieplan. Vi skal bare vise emnekode, og vi skal ha fra den ene studieprogrammet først. Da får vi opp dem. Tabell. Sånn, det var en hjelpespørring. Og da hadde vi program ID 3. Og så må vi lage en på
program ID 369. Sånn her. Når de har laget de to spørringene, så oppretter de en ny spørring og bruker de to. Og for å vise hvem som er med begge, så drar du bare over så du får en relasjon. Og i og med at den er på punkt 1, så tar vi bare med radene der feltene er like i begge tabellene, og så vi får bare opp den som er obligatorisk på begge studieretningene, eller studieprogrammene. Det er også et annet alternativ for å løse den her. Det er da å legge inn to av tabellstudieplanen. Og så koble sammen pennekode. Så legger vi inn emnekode fra den ene, og skriv omlegg begge med kolon foran for å få dine egne overskrifter at jeg glemte deg på den forrige. Program-ID fra den ene og emnetype, og program-ID fra den andre og emnetype fra den andre. Der ser vi at det står tabellstudieplan, tabellstudieplan 1. Så skriver vi 3 og O og 3, 6, 9 og og kjører og får samme resultatet. Nå trenger vi ikke å vise dem. Det er to måter å gjøre en sånn type spørring der dere skal vise noe som er med i to. Det finnes et par eksamensoppgaver på det også. På den neste spørringen så skal de vise oversikt over alle IB-emner med 7,5 studiepoeng og alle BUK-emner med 15 studiepoeng. Og da trenger vi tabellemne. Vi må ha emnekode, emnenavn og studiepoeng. Og vi skulle først vise IBE-fag med 7,5 studiepoeng. Og når vi ikke vet hvor spesifikt IBE-fag det er, så må vi ha et stjerne bak som er da et vilkårlig antall tegn som jokertegn. De skulle være 7,5. Og så var det eller. Og også stjerne på 15. Og da får vi opp de fem fagene der. Og på neste spørring så skulle vi vise antall obligatoriske emner på hvert studieprogram. Da trenger vi studieprogram, må vi også ha studieplan, for det er der det om de er obligatoriske eller ikke er da. Så vi har programnavn, emnekode og emnetype. Og så skulle det stå antall oblig der.
Og for å få antall så må vi legge til totaler. Og velge antall. Det var hvis den var obligatorisk. På nesten skulle dere vise antall obligatoriske studiepoeng for hvert studieprogram. Og da må vi ha studieprogram, studieplan og emne. Og vi skal ha programnavnet. Studiepoengene og emnetype. Og her stod det da sum. Da gjør vi akkurat samme som vi gjorde i stad. Legg inn totaleren, men nå velger vi sum. Så forskjellen på sum av antall studiepoeng og antall obligatoriske fag er om du skal velge sum eller antall. Så på E skulle jeg lage en parameterspørring som ber om emnekode og vise til at det hjelpemiddel ved eksamen for emne. Da må emne hjelpemiddel og hjelpemiddelkategori. Da emnekode. Kategori og beskrivelse. Så skal vi legge inn parameter. Og det gjør de her. Det en emnekode. Og så under vilkår så begynner vi å skrive emnekode, og da kommer den parameteren som vi valgte, eller som vi laget. Og når vi kjører den, så får vi beskjed om å skrive inn en emnekode. Og da får vi også opp de hjelpemidlene som er tillatt på det emnet. Og på spørring F så skulle vi lage en spørring som brukes til å lage karakterutskrift. Og der var det ganske mye som skulle være med inn. Og for å få den overskriften, eller oversikten, måtte vi ha studieprogram, student, eksamen og emne. Og se at alle er koblet sammen. Programnavn, studentnummer, fornavn, etternavn, startår, emnekode, emnenavn, resultat, dato og studiepoeng. Og da kommer de studentene dere har lagt inn med de eksamensresultatene dere har lagt inn. Hvis det mangler noen her i forhold til hva dere har lagt inn i den eksamenstabellen, så kan det være fordi at dere har latt dem tatt en eksamen som ikke er på det studieprogrammet de tar. Og så skulle vi lage en rapport basert på den spørringen. Og den skal være gruppert på studentnummer,
det kan også være sortert på dato. Eventuelt også emne. Og når du først får den opp, så det er et ok resultat, men det ser jo ikke helt ut sånn som det gjør i oppgaven. For det første så har vi ikke topptekstrapport, for den, som du sikkert husker, så topptekstrapport vises kun én gang. Så vi vil ha det der med logo og karakterutskrift på kort topptekstside. Og så har vi heller ikke bunntekst studentnummer. Det ordner vi her med bunntekstindeling. Og det er for å få til den summeringen av studiepoeng. Nå ser vi at studiepoeng ikke er med inn her, men her finner jeg i hvert fall ikke. Men den kan vi bare dra inn fra feltlista, underlegg til eksisterende felt. Det første vi må tenke på, det er hva som skal ned i detalj i vinduet. Og det er emnekoden som skal stå først, og så emnenavn. Så resultat. Og dato er heller ikke her. Datoen, og der lurer jeg på om studiepoenget, der ligger datoen ut. Og så var det studiepoengene. Da kan det hende noe som ligger og lurer et sted her. Så skal de ha overskriften på topptekst studentnummer. Og overskriften er dem som er litt svakere i skriften enn dem. Og vi må ha med resultat. Og emnenavn og emnekode. Når vi har fått overskriften der og feltene under der, så kan det være greit å sjekke at vi har fått det riktig. Da har vi fått noen overskriften en gang, og så kommer detaljene. Så var det alt som skulle oppi her. Og det var
studentnummer. Fornavn, etternavn, programnavn og startår. Nå blir ikke det her så fryktelig lekkert. Og det også i feil inndeling, bare sånn. Jeg er sikker på at jeg knoter mest mulig. Da er vi skikkelig heldige, og så får vi til å flytte ned, og det fikk vi lov til. Og vi skulle ikke ha topptekstrapport, den fjerner vi der. Og det var her inne på topptekstsiden at logoen skulle inn. Og den satte inn ved å sette inn bildet. Så må det trykke der den skal være. Og når den først satte inn logoen, så blir den jo gigantisk. Og så skulle de også ha en etikett der det står karakterutskrift. Og da kan de endre formatet, altså skriftstørrelse og tykkelse. Så skal det også være linje, og de linjene de er ikke helt optimale, for den blir bein automatisk, men hvis det ikke skjer, altså nå skjer det linjer, sånn. Hvis det ikke skjer der, så vil den i utgangspunktet bli bein. Og nå begynner det å ligne, men vi ser at startåret er høyre justert. Datoen og studiepoeng er også høyre justert. Så da kan vi markere alle de boksene. Så kan vi velge tekstjustering venstre. Og da blir det mer på linje. I tillegg i rapporten så var det brukt en skrifttype som gjør at hvert tegn tar like stor plass. Og det er den skrifttypen som heter Courier New. Som er den der. Og det er også på den måten der man får like lang avstand til like lang avstand på planter, for eksempel hvis du skal ha på linje. Hvis du bruker en annen skrifttype, så vil du ikke hvert tegn ta like stor plass. Så sånn får de da cirka en sånn rapport som har vist i oppgaven. Det skulle også være linje under her, og det skulle være linje, kan ta og legge inn dem også, før fagene ble ramset opp, og etter. Det som er viktig er å ikke legge den linja i detalj. Kan vi skal også se hvis jeg legger den linja inn. Nå ligger den både under overskriften og over i detalj. Og det som skjer da er at en linje vil komme mellom hvert fag.
så den linjen må da inn I bunntekst for studentnummer for å komme under alle fagene. Og så skulle de summere studiepoeng. Sånn. Og nå står det tekst 32 der for at jeg ikke har skrevet noe I den tekstboksen, og den fortsatt høyre stilt. Og her ser du at skrifttypen annerledes enn den der. Men til det får vi også fjerne kantlinjer ved å kantlinjetype gjennomsiktig. Da de kantlinjene der bort. Så det litt arbeid med sånn rapport, men altså en rapport på eksamen vil jo ikke telle så fryktelig mye, men de får litt uttelling for rapporten hvis dere klarer å få inn alle element, og selvfølgelig full uttelling hvis det gruppert riktig.